av de store utfordringene ved å kjøpe helintegrert bobil i dag er vekt. Det kommer mer og mer utstyr i disse bobilene, og det går utover vekta. Ofte så er det mange som kjøper bobil, altså helintegrert bobil, på under 3,5 tonn. Og det kan gå galt, for de er tunge, og det er sjeldent du klarer å holde deg under den vekta når du har fylt den med kofferkar og klær, mat og så videre. Cartago har egentlig løst det. De har en serie som heter C Compact Line. Modellen vi skal ta en titt på i dag er en modell som heter I138DB. Det er C Compact Line-serien fra Cartago. Det som er spesielt med denne er nettopp dette med vekt og størrelse. Den er 6 meter og 40 lang, 2 meter og 12 brei, og det gjør at den har en egen vekt, altså en kjøreklar vekt på 2795 kilo. Her har du mye å gå på, og jeg tipper at du holder deg godt under 3,5 tonn, selv etter du har lastet den fullt av det du trenger. Men selv om det er en liten bil, så har det ikke gått på kompromiss av utstyr og kvalitet i bilen. Det er fortsatt Cartagos velkjente design og kvalitet. Og det er fullt bad, dobbeltseng bak, den har plass til TV, en fin rund dinett og et godt kjøkken, altså til å være en bil på 640. Så dette tror jeg kan være en særdeles populær bil for det norske markedet.